Nå har jeg noe fantastisk å tilby deg. De utrolige myntene fra den berømte gulltransporten er nå tilgjengelig. 9. april 1940 ble Norges gullbeholdning smuglet ut av Norges Bank foran nesen på tyske invasjonsstyrker. Etter 50 dramatiske døgn var myntene endelig brakt i sikkerhet hos våre allierte. Det er naturligvis få sett tilgjengelig, kun 799 prestigesett. Ekspertene våre har forseglet hver eneste mynt som en garanti for det om at myntene var en del av gulltransporten. Kvaliteten på myntene er helt utrolig med tanke på alderen og med tanke på den dramatiske historien de har vært en del av. Bestill nå før det er for sent.